Landsmøte, dirigenter. Reindrift er den mest synlige samiske kulturbæreren for folk som ferdes i norsk natur. Dodji og bruken av kofter og andre kultursamiske klær er vel den delen av det samiske som mer urbane legger merke til, i lag med musikk, som for eksempel i Grand Prix. Samisk jordbruk er en annen viktig næring og kulturbærer som kanskje drukner litt i samme omstillingene som tradisjonelt jordbruk utsettes for. Utmarksbeite og levende matjord er det vi på land skal leve av i et evighetsperspektiv. Og miljøfokus sin ånd, så er det best i beite i sesonger for husdyr og hele året for rein som hjelper. Da trenger man en helårsforvaltningspraksis av rovdyr som fungerer. Og ikke blitt trenert av flere og flere direktorat som mener at ubrukt natur og Tesla X er klimaframtiden. Gjengroing øker. Økt beite i utmark og innmark gir en bedre naturlig omløp hvor binding av CO2 inngår. Vi må bruke naturen og ikke forbruke den over hele landet. Det er god beredskap for hele nasjonen Norge. Vi må hegne om de eksisterende primærnæringene rein, landbruk og fiskeri. Når vi i forrige sak ville flytte makta til det lokale, skal vi sentraldirigere på tross av næringens bekymring på gruvedrift. Glemmer vi primærnæringene her? Høsting av den blå åkeren må være mulig om 4, 8 eller 100 år i hele Distrikts-Norge. Vi som senterpartister må ha et helhetlig evighetsperspektiv på alt vi gjør, og ikke bare de neste 4 år, eller 100 år i forhold til jubileum. Hele landet må få lov til å være med på nettet. Den moderne framtiden, så ikke vi får sånn A, B, C, E, Ø og medlemmer av samfunnet. Kommuner har investert, men så kommer det jo straks du har ferdig med høringsrunder, anbudsrunder, og endelig har fått montert dette her, så er jo det der utgått på dato. Og da må du prøve å finne penger igjen, og hvilken skole skal du da legge ned for å få det til? Takk, landsmøtet.